Vi snakker hva som foregår her ute på Sotra i dag. Her det Sportsdel Vest. Det et nasjonalt arrangement I Sportsdel. Veldig stor konkurranse. Det konkurransen før NM, så det jo en slags generalprøve før det virkelig braker løs I samme hallen I april. Det store klubber som her, fire store klubber. Det en del av det nasjonale uttaket. For å kunne kvalifisere seg under NM, så må man være I finalen I denne konkurransen her. Okay. Så det en viktig konkurranse. Har vi noen askeveier som kan hevde seg? Absolutt, det har vi. Vi har flere av dem. Okay. Det jo de tre seniorene våre som virkelig har utmerket seg gjennom tidene. De har fortsatt å utmerke seg dette året her også. I tillegg så har vi også noen gode juniorer som virkelig begynner å hevde seg og ja, få lønn på strevet. Det virker som det mye arbeid som ligger bak en sånn opptredning som dette her. Hvor mye det snakk om egentlig? Det det absolutt. Det mange, mange timer. De eldste trener vel fast 9 timer I uka, så det de fleste helgene som går med også. Du har akkurat opptrådt. Hvordan gikk det, synes du? Det gikk fint, men det var et lite tullebitt. Kan du fortelle litt hvorfor du gjør dette? Jeg synes det ganske gøy å drive med og bare være I aktivitet og ha en stav I hånden og kaste opp og gripe den og være flink. Hva tenker du om fremtiden? Skal du holde på med dette fortsatt? Jeg har lyst til å holde på helt til jeg sitter I rullestol. Ja. Hvorfor må dere arrangere dette på Sotra? Det på grunn av takhøyden. Det en idrett som kanskje ikke ser ut som trenger så stor plass. Men staven går 14 meter opp I lufta når de kaster. I hvert fall de beste. Og det har vi faktisk ikke muligheten til på Askøy. Der det Askøy Forum som den høyeste. Den 11 meter.
Men han har veldig mye bjelker I taket, som de vel 7 meter. Men de et stort inn der for de beste utøverne.